Jeg skal kjøpe Gautum. Det er tid for igjen å gjøre den nødvendige fordelingen av ressurser til våre virksomheter for å kunne drifte kommunen neste år. Og den største utgiftsposten går jo til oppvekst da. De som driver skole, barnehage og barnevern. Og dette er den potten vi har funnet å sette av til de. Så har vi selvfølgelig nest største området vårt, det er jo helse og velferd, og det kommer til å vokse mer i årene. Så det er mulig at om noen år så må denne bunken kanskje bli større, men akkurat i år så har jeg funnet at det er riktig tall, og så er det de andre virksomhetene som vi da har fordelt utenom. Pengene som skal brukes til investeringer i 2024, rekordhøyt høyt investeringsnivå. 2,1 milliarder skal gå med til nye viktige bygg og anlegg i Stavanger kommune. Hvert år. Så er det som i privatøkonomien, hvis du kjøper deg et større hus eller større bil, så må du jo betale for driften, så det betyr at jeg er nødt til å ta inn penger fra driften. Jeg beklager det. Det kommer til å gjøre vondt. Ja, men vi må betale. Det er lån, det er avdrag og lån. Da har alle sammen vært med å betale for de investeringene, så det går i banken. Alternativt så kan vi jo trekke et sjansekort og se om det ordner seg der.